Da var det årets hjemmesnekk da. Endelig. Endelig, ja. Det jeg liker med det at her har folk vært kreative og lagd selv. Det ikke den som har mest penger som vinner. Vi ser jo etter originalitet. Ting som får den bevege da. Nå er det en anthem da. Og skjermig, liksom. Ja. Noe som alle kan. At folk begynner å lage musikk og sånt, det bare nice. Jeg tror det viktigste er på en måte å stole litt på gutt-feelingen. Det er jo fett at man løfter opp, gjør en greie ut av det, og gjør en kåring, og får de frem, og får artisten opp på scenen, og hedrer disse låtene. Har du noe liv av Rockefeller? Crazy Dump! Førsteplassen årets anthem. Gutta, 3, 2, 1. Klass!